get high, man. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til en ny survival-video. I dag har jeg tenkt, jeg er egentlig ikke helt sikker på hva jeg skal finne på å gjøre. Jeg vet en ting, det er sikkert. Jeg skal sette ned lyden på Minecraft litt, sånn. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre. Jeg tenkte jeg skulle sette på noen vinduer der oppe på baksida. Har jeg sand eller vinduer til det egentlig? Skal vi se. Jeg har et glass, jeg har masse sand. Ok, jeg har nok sand, det er fint. Så bare putter vi inn den der og den der. Og så tar vi den iron, så legger vi iron inn i der. Samt den. Og den, og den for så vidt. Den kan vi legge der. Bøtta kan vi gå og fylle opp med vann. Fordi vann er alltid kjekt å ha i bøtta. Fordi da kan, for eksempel når du miner, og du bare, oi, ikke følge helt med, og så brått så havner du i lava. Så bare, og 1, 2, 3, opp, opp, og så er du saved. Noe jeg fant ut, faktisk, er om du gjør sånn, da er det noe sted sånn her. Åpent en inni all gresset her. Her er det to da. Hvis du plasserer den der, så ødelegger den faktisk gresset. Men noen ganger hvis jeg for eksempel gjør sånn, og så plasserer den der, så er det ikke alltid han sprer seg ut. Du ser, han sprer seg bare utover på tre sider. Og det er egentlig litt fun fact. Den kaninen her skal jeg fange. Det er min nye, my best adventure ever. Jeg tenkte bare jeg skulle få tak i noen flere seeds, så jeg kan plante ned på farmen min. Som jeg ikke er egentlig helt sikker på om dere har sett. Jeg er litt usikker på om jeg har vist frem den til dere. Er det her en 1.8-bøgg eller noe? Når jeg fjerner de to høye, at dere ser blomster. Jeg skal også prøve å lage en kyllingfarm. Fordi jeg begynner å se at jeg har ett brød igjen, det er faktisk det maten jeg har igjen. Så jeg må skaffe meg noe mer mat, og kyllingfarm er egentlig ganske effektivt. Men vi kommer til å starte enkelt, men bare blide dem sammen, og når vi får masse egg, så kan vi begynne å for eksempel lage en automatisk farm eller noe, tenkte jeg. Fordi det brødet der, det er all maten jeg har igjen. For så vidt, så ja, seed skal vi få flere av, bare gjør sånn, sånn, nå igjen, seed, trodde jeg. Hvor ble det siden da? Der ja. Hvis vi for eksempel gjør, skal vi se, hvor skal vi plassere den farmen under da? Da, hvis vi bare fjerner litt dirt her. Jeg tror vi setter ned lyden enda litt mer, ja. Skal vi se om vi får fjerne alle, oi, det var litt mye. Og ned. Sånn. 4. Hvis vi fjerner enda litt mer. Sånn, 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 sånn. Kom igjen nå. Snart ferdig. Hvis vi løper opp her. Jeg vet at jeg må plassere ferdig gjerdet der. Jeg tenkte kanskje skal vi gjøre det først. Og så får vi se. Hvordan går det med glasset? Det kan vi gjøre etterpå, tenkte jeg. Jeg ser nå at jeg trenger ikke å smelte mer nå. For så vidt. Nei. Oppe er det ingenting. Hva skulle jeg nå? Jo, har jeg noe mer sticks her? Jeg vet i hvert fall at alle de sticksa der skal jeg gjøre om til fence. Men det lages ikke sånn lenger. Da trenger vi faktisk å farme noe mer trær. Ser jeg. Og det er ikke noe vanskelig. Det er bare god der. Nei, jeg tar ikke oakwood da. Tar den wooden her. En ganske fin wood å bygge med. Sånn helt ærlig. Det blir ganske fin. Hva heter det? Etta pokker. Det ser ganske bra ut da, hvis du gjør det riktig. Om vi får tatt alt uten her, så hele tre faller ned. Fordi flyvende trær, det vil vi ikke ha noe av på serveren. Eller på soveplassen min, alle på å si.
Det er vel ingen som er så sykt fan av det på serveren heller. Men ja. Det får gå. Ja, da har vi samlet 46. Egentlig så burde jeg ta masse trær her, ja. Vi har samlet 49 logs til. Skal vi gå inn her? Oi, nå skjønner du hva jeg mener. Nå har jeg bare tre mat igjen. Hvis vi gjør sånn da. Spiser vi det brødet her. Hjelper i hvert fall litt rann. Så vi håper noe av de greiene vokser opp snart. Det gjør vi med alt. Oi, det var kanskje litt mye. Ups! Ja. Supp. Supp. Oi. Supp. Supp. Da lager vi bare alt om til stikk. Sånn. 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 Jeg lager det feil. Sånn. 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 Er det mulig? Det er så typisk meg. Oi. Det er fordi den dumme oppdateringen. Jeg liker ikke det. At de kan gjøre det. Jeg liker ikke det. Hvorfor er du der inne? Antageligvis fordi det ikke sto en fence der. Sånn, nå står det fence her. Jeg må lage en sheep farm også. Og så plasserer vi videre ut herifra. Så plasserer vi... Oi. Wrong button. Or wrong tool heter det kanskje. Ja, jeg hadde flere. Nå begynte jeg å lure om det var alle. Ok, det her må jeg fjerne. Jeg ser at jeg må bytte ut litt jord også. Det fikser vi. Det fikser vi lett. Det er ikke noe problem. Skal vi se her om vi får fjernet alt her. Nå må jeg gå på lag med en ny spade. Var det nok da det? Nei, selvfølgelig var det ikke det. Jeg skal sperre deg ute med en gang. Sånn. Her inne skal det være kyllinger. Og en ting jeg ikke tenkte på var jeg må ut selv. Sånn, så gjør vi midlertidig, så gjør vi bare... Nå har jeg laget så mange av dem, så nå kan jeg lage... Her. Så tar vi dem. Så kan vi sette dem her. Det samme kan vi gjøre... Her kan vi sette igjen. Og så må jeg sette opp litt lys her og der. Der. Det er bare en ting man må gjøre akkurat det der, fordi du må ha lys midt på der. Og så vil jeg bare hente hoen min og fikse det etterpå. Sånn. Sånn. Ok, nå trodde jeg det vannet ikke var på rekke. Men det var det. Sånn. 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 Og så får vi se om det her er nok lys, da. Sånn. Og så må vi plassere de to hjørnene der. Det var feil. Sånn, ja. Flink. Og der. Og så har jeg ikke mer. Kan vi fjerne det her? Så jeg har fått så lagt riktig under her. For her skal det være dørt. Sånn. Sånn. Ok, det var bare en bug. Fair enough. Sånn, og så må vi finne the chickens. Chicken! Kom her. Kom her. Jeg vet du liker. Jeg vet du vil ha. Jeg vet du vil ha. Det egget vil jeg ha. Sånn. Chicken! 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 Kom her da. Kom her, før det blir mørkt.
Kylling! Hallo! Ble du sur fordi jeg tok egget ditt, eller? Nei, men da går jeg inn og sover først, da. Greit nok det. Nei, nå kan jeg ikke løpe lenger. Nå begynner det å bli krise for mat her. Så egentlig, for å være helt ærlig. Sånn. Da rusler jeg ut igjen. Jeg rusler faktisk ut igjen. Vil du reagere på den her nå, eller? Der, ja! Flink kylling! Flink kylling! Kom her. Flink! Sånn. Flink kylling! Jeg må finne en kylling til. Er det en kylling? Det var ikke en kylling. Kylling! Hvor er du? Kylling! Hallo! Er det noen kyllinger her? Er det noen kyllingvinger til meg? Kylling! Dem skal... Åh, oh, da var det et egg. Ja, dem reagerte. Sånn, nå kommer dere her. Kom her. Små, søte venner som klapper når de brenner. Ja, det ga sikkert veldig stor mening, men samme det. Skal vi se. Oi, beklager. Den skal jeg sjekke snart. Når jeg bare får innsperret den her, og avslutten av mine kjære video. Og en av kyllingene skal dø, så jeg får spist hvertfall en. En kylling. Fordi det trenger jeg. Kom her. Jeg føler det jo dumt å plystre. Oi, det var nesten litt. Egg! Egget skal jeg ha. Ta han, ja. Han, kom inn her. Yay! Par dere! Kylling! Så kan du dø. Ja, det er bra. Si jo aldri. Så skal jeg bare gå inn og koke den, og så spise den. Og så skal vi avslutte videoen. For i dag. Det er ikke da man koker kylling. Jeg føler at der lå det faktisk en kylling til, som vi også kan koke. Og så har jeg tre egg. Vi går ut og tar dem etterpå, vi. Sånn, så kan vi spise den. Og så kan vi løpe litt igjen. Fordi nå kan vi gå ut og så kaste tre egg opp i min eggeplass. Åh, jeg fikk kylling! Nå har jeg mye kyllinger. Kylling! Kylling all over me. I love chicken. Chicken loves me. You know? Men ja, jeg tenker det kan være dagens video, og jeg håper vi snart ses igjen i den neste videoen av enten denne serien her, eller noe annet som Survival Games. Men jeg håper du likte videoen. Legg en like, kommenter og abonner om du har likt denne videoen. Og abonnere er helt gratis, så håper jeg vi snakkes igjen. Ha det bra!